ordentlig god smak i kjøttet, for å få kanskje en litt saftigere og mørre resultat, så lønner det seg å lage en marinade. En hjemmelagd marinade, voldsomt enkelt å lage. Vi bruker tre ingredienser. Hvis vi tenker grill og kos, altså det er alltid koselig med grill. K, det står for krydder. O, for olje. Og S, for syre. Krydder, olje, syre. Og da kan vi bruke hva som helst av olje, hva som helst av syre. Det kan være sitronsaft, rødvin, eddik og så videre. Og så bruker vi det krydderet som vi liker best. Så jeg tar og begynner med det med en gang. Ved å bruke ca. 2 spiseskjer. Dette er nok til 2-4 koteletter. 2-4 to spiseskjer med grillkrydder. Så tar vi ca. 1 dl med olje, eller 2. Og så bruker vi, i dag skal jeg bruke litt sitronsaft. Og du vet hva, jeg skal ta og bruke litt grann eplesidereddik. Om man får noe sånn stein fra frukten, så er det ikke farlig i det hele tatt. Det går ikke i kjøttet. Så tar vi bare en skje, og så blander dette her. Og det virker som om det er veldig lite, men vi skal bruke en pose nå. Tar en sånn vanlig pose med glidelås på, og så heller vi blandingen over i posen. Nå har jeg 2 sommerkoteletter uten bein, som jeg legger oppi. Så tar vi og masserer litt. Klemmer ut lufta. Og så tar vi og låser posen. Den skal da ligge i ca. 15 minutter til inntil 2 timer. Og da er den klar til grilling. Når vi tar den ut av posen, så tørker vi bare litt av marinaden, og så rett på grillen, og da har den en nydelig, rund, fin smak. Velbekomme!